Yes, da sitter jeg her med, hva skal jeg kalle det, fire juniorer som er med på sin første treningsleir til Frøya. De skal dere bli bedre kjent med nå. Vi starter med yngstemann, er det riktig? Det er helt korrekt. Hva heter du? Jeg heter Marit Broab. Alder? 16. Han er litt sånn brasilianske takta ut på fotballbanen. Teknisk god. Jeg lurer på om du vil si noe om det. Ja, jeg har jo gener fra Brasil. Jeg vet ikke helt hva jeg kommer fra, men det er en plass i slekta. Men hvor er du egentlig fra? Jeg er fra Tilleren, fra Sørsia. Sørsia. Neste yngste, det blir der. Det er meg. Ja, Ernest Subwich, 17 år gammel, kommer fra Sørsia. Himmel. Himmel. Hobbya utenfor fotball? Ja, jeg liker å trene styrke, bodybuilding, spise mat og lese bøker av og til. Hvilke bøker går det? Det er sånne mentalitetsbøker og noe. Ja, samme. Ja. Vil du beskrive deg selv med tre ord? Ja, jeg kan beskrive meg selv med tre ord. Positiv. Enig. Energisk. Ja. Og klok. Oi, oi, oi. Er vi enige i to av tre? Nei. Ja. Ikke det engang? Hvem er neste? Ja, Audun. Audun Engenvik. Audun Engenvik. Hvem er faren din? Ja, Engenvik. Yes. Hvor gammel er du? 18. 18. Dere vet kanskje hvem dere her er fra før. Aldri så liten kjendis på TikTok. Hva er det i hvert fall? Hva, ja. Fortell litt om det. Ja, hadde noen del følgere der da. Ja, det hadde. Men ikke noe. Ikke noe lenger. Banna. Vil du at noen annen skal gjøre det? Jeg tenker du kan gjøre det. Noen kan få beskrive meg. Audun med tre ord. Søt. Enig. Oi. Snill. Sjakk. Det var ikke verst. Det var ikke verst. Og så da, sist men ikke minst. Det er ikke minst det. Nei, størst. Navn? Emanuel Kulego. Nasjonalitet, det blir vanskelig. Jeg er norsk. Og litt. Svensk. Norsk og svensk, ja. Alder? 18, blir 19 år. Når da? Juni. Når da? 20. juni. 20. 20. 7. Høres ut som 20. Det er jo litt vanlig når du er ung gutt og kommer opp på alder at du kjører litt sånn ydmyk bil, eller ikke så flashy da, men hvilken bil er Kulego bruker å komme med, Andrew? Nei, det er nok en Tesla, ja. Det er en Tesla, ja. Ja. Den har vi fått noen kommentarer på. Det har vi bare rettet opp med en gang. Jeg kjører en Peugeot 307 SUV. Den er ikke ny. Nei, den er ikke ny, men opp til Abraham første trening, da... Ja, slipper å betale bom og sånn da, vet du, når jeg kjører den. Nei. Slipper å betale bom og sånn når jeg kjører. Altså, det er derfor? Ja. Jeg har ikke problemer med meg. Nei. Jeg har ikke problemer med meg. Da har vi i hvert fall blitt litt bekjent med de fire guttene her. Du kommer til å få høre mer om dem, tipper jeg, de neste årene. Takk for oss! Yes.